Hej. Mamma. Vad gör du här? Fullt efter dig. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stopper det. Lastebile. Nå har jeg sjansen. Bort! Før de kan seg vette nå. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg har ikke skyet! Hallo! Hoppe! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Tid å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Vi vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Ingen kommando. Det dotter mi. Meine Tochter. Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
Som du kan se i de vedlagte dokumentene situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
Det må være Kain.